zone. Ok, siste rippen. Da skal jeg gjøre en ekstra mye opptilt. Da skal jeg ta fort. Ser det ut som det tar opp nå? Er det rød flekk? Det står rett. Ja. RSE. Ok, da. Ok, det ble kanskje litt mye opptilt på den. Ja, kanskje ikke så mye. Nei, det gikk fælt fort. Ja. Tar du radioen for meg? Ja, jeg tar radioen.
unna da. Ja. Ja. Shut up. Så tøft tepp på hjulet der. Ok, det var siste batteriet for i dag. Det gikk bra. Det var litt spennende i dette øyeblikket, men jeg er spent på å se den videoen her. Det er jo nesten i huet på meg. Her har vi ladinga for i dag. Ja. Nei, men da sier vi det er bra. Da gir vi oss for i dag. Da vi, kan vi ha flytt? Hvor mange batterier nå? Vi har flytt 16 batteri. Tror du det? Ja, det er bra dag.